Skal vi se. Sigrid. Kom inn her, du. Sigrid, jeg synes du ser syk ut i dag. Ja, jeg får ikke pust. Ja, har du feber da? Ja, jeg fryser, jeg svetter. Jeg skal ta og undersøke deg litt, så jeg ser hvor syk du er. Ja. Ok, Sigrid. Når jeg undersøker deg nå, så finner jeg at du har høy feber. Du puster fort, du har rask puls, og så har du lavt blodtrykk. Jeg vil sende deg til sykehuset fort. Sepsis, populært kalt blodforgiftning, er en alvorlig infeksjon der pasientene blir svært syk. Sepsis oppstår som følge av at bakterier kommer over i blodbanen. Det kan skje ved de fleste infeksjoner, som for eksempel lungebetennelse, urinveisinfeksjon eller fra et enkelt sår i fingeren. Tegn på sepsis. Sløv, elendig, pustende rask, smerter, iskald eller feber, svett eller klam hud. Sepsis behandles på sykehus med antibiotika, oksygen og væske. Sigrid, kan du åpne øynene dine? Hei. Hvordan går det med deg? Jeg får litt pust. Nei. Vi skal ta og hjelpe deg med det. Sigrid, nå skal vi hjelpe deg litt å puste. Få litt hjelp med det. Sånn. Tar av deg. Passer vi godt på deg hele tiden. Bare puste her du må gjøre oss. Oppsøk helsehjelp så snart du ser noen tegn på en alvorlig infeksjon. Hvert minutt teller i behandlingen av sepsis. Jo fortere du får behandling, jo bedre er utfallet.